se på meg, Elisabeth. Vil noen gripe inn når en mann opptrer truende mot kjæresten sin? Sier du det? Nei, det kan jeg ikke. Er det greit å blande seg i andres barneoppdragelse? Kjæring! Hater deg! Og visste du at vi mennesker er så redde for å skille oss ut at vi faktisk kan dø av det? Hvem bryr seg? Sesongpremiere på TV 2 torsdag kl. 20.